Line jobber mot bedrifter med medie- og IT-tjenester. Nå hun i møte med direktøren av Hotell Fjellro for å høre hvilke behov de har. Han ønsker seg både en video om det nyoppussede hotellet og et enklere bookingsystem. Line tar på seg oppdraget og lager først filmen. I løpet av 2 måneder den spilt inn, klippet og avlevert. Nå skal hun lage en app for bestilling av rom, og hun legger opp til en iterativ produksjonsprosess. Ordet iterasjon betyr å ta opp igjen og gjennomføre en prosess flere ganger, i motsetning til en lineær prosess der et produkt ferdigutviklet etter en produksjonsrunde, som for eksempel produksjon av filmen. Vil hun i en iterativ prosess derimot gjenta dette løpet flere ganger og stadig forbedre produktet. Line jobber systematisk og skal gå gjennom etappene tenk, skap og test i tur og orden. Første fase, tenk, eller forarbeidet, svært viktig. For å få innsikt i behovene vil hun snakke med gjestene og de som jobber på hotellet. Når Line har forstått brukerne og definert problemet hun skal løse, kan hun jobbe med neste fase, skap. Her tar hun idéutviklingen videre og lager en første versjon av løsninga. Test. Line lar gjester og folk som jobber på hotellet prøve ut løsninga. Testbrukerne synes det vanskelig å navigere i appen og finne det de leter etter. Tilbakemeldingene hjelper Line til å finne bedre løsninger. Appen blir forbedret og tatt i bruk. Det ser ut som den virker som den skal, men Line vet at løsninga kan bli enda bedre og få flere funksjoner. At noe brukes også en form for testing. En iterativ prosess noe som fortsetter, og en gjentar stegene tenk, skap og test om og om igjen så lenge løsninga i bruk. Slik blir den stadig bedre og kan møte skiftende behov. I dag det mange varer som utvikles gjennom iterative prosesser, for eksempel programvare. Også ting, for eksempel elbilen og TV-en din, kan ha fått nye egenskaper over natta. Du kjøper ikke ting, men investerer i et utviklingsløp. Produsert av Klipp og Lim. Produsert i 2022 for NDLA, lisens CC BY-SA.